i full brystklang. Hei! Hei! Hei, hei. Går det bra? Ja. Det bra. Ja. Har du sovet, eller? Hva? Ja, nesten. Litt. Hvordan har samarbeidet gått? Det går fint. Ja, ja? Det har det. Du må snakke i mikrofonen. Oi, oi, oi. Ja. Vi har haft lite øve på, men det har gått fint nu på slutet. Da gleder vi oss til å høre resultatet. Det bra. Vær så god. Takk. Takk. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easy on you now? You got someone to blame. You say one love, one life, one life. It's one need in the night. We're warm, but we get to carry each other. It leaves you, darling. Don't care. Come here for forgiveness. Have you come to raise the dead? Have you come here to play Jesus with the lepers in your head? Well, did I ask too much? More than a lot? You gave. Tusen takk. Bra jobba. Vi ses etterpå. Mm. Ja. Kjempefint. Det var min gule. Ja, det var fint. Ja. Det var kjempefint. Jeg, han har fortsatt, etter min mening, et jævlig begrenset register, men nå hørte jeg at han hadde en jævlig fin klang i stemmen, og at han, jeg synes dette var mye bedre enn begge auditioner. Han var bare litt usikker. Ja, ja. Litt usikker. Jeg tror de var litt usikker på hverandre. Ja. De der har ikke venner. Hei! Ah, yes. Men ikke sant, nå kommer det jente på jente på jente på jente som, ja. Som klarer å synge sånn. Ok. Mm. Ja, for det ser vi i morgen, liksom. Jeg kommer til å sitte her før det, det vet du.